Det er litt av en begivenhet som bringer oss alle hit i dag. En sånn begivenhet som er så stor at Julia og Sigbjørn ønsker å omgi seg med alle de er glad i. Så stort at alle som er glad i Julia og Sigbjørn dukker hit i dag i samme ære. For å ære dere. For å feire dere. For å feste med dere. For det er nå det skjer. 3. august er fra i dag en av de største merkedagene i historien om Julia og Sigbjørn. Det er i dag de gifter seg. Vi stiller seg hele tiden overfor valg om hvordan vi ønsker å leve livet vårt. Blant alle disse valgene er få av så stor betydning som valget om å gifte seg. Som symbolhandling er dette en kraftfull begivenhet. Og løftet dere to skal gi hverandre i dag, er blant de største et menneske kan gi et annet. Dette løftet bærer i seg en kolossale følelsesmessige investering, og en gjensidige bekreftelse for dere to, og for omverdenen, at dere to har valgt hverandre. Det er et forpliktende løfte, og fallhøyden er stor. Vel vitende om dette, gjør dere dette valget, fordi dere tror på en fremtid sammen. Dette valget er alle som har kommet hit i dag, anledning til å feire sammen med dere, disse livsbejaende kreftene. Optimisme på vegne av kjærligheten. Troen på en felles fremtid. Og motet som skal til for å søke offentlig og rettslig bekreftelse på forholdet. Måtte løfte dere skal avgi, ta opp i seg disse kreftene og gi dere energiforsyning og ekstra trygghet. Alt som leder frem til denne dagen begynte allerede i 2006. Julia jobbet på sementen, Sigbjørn på checkpoint. Sigbjørn la merke til Julia før Julia la merke til Sigbjørn. Det han mest la merke til var hvordan hun alltid lyste på med. Han hadde forhatt seg litt om hvem Julia var. De hadde ikke felles vennekrets, og Sigbjørn hadde letet etter, men ikke riktig funnet en måte å etablere kontakt med Julia. Det ble observert på sementen. Han var en søt gutt foran baren som sto litt nærmere Julia for hver dag siden. En kald vårkveld fant Sigbjørn seg i køen utenfor sementen, med Julia i døra. Her hadde Sigbjørn vinduet sitt. Han måtte bruke denne situasjonen til å oppnå kontakt. Han tente noen sjalang en sigarett. Han slo av en prat mens han ventet på å komme inn. Tog han en til. Muligvis en til. Julia syntes det var en hyggelig snakk, og observerte at Sigbjørn røykte veldig nøye. En uke eller to senere møttes de igjen etter jobben på sementen. På dette tidspunktet var det allerede godt kjent i miljøet rundt Sigbjørn at han var veldig giret på å komme. Julia selv hadde ikke hørt noe om dette. Denne gangen gikk praten lettere, og de to hadde god kjemi, så de ble sittende, bare de to, alene til morgenen kom. Da Sigbjørn fortalte at han gikk på kunst- og kulturstudiet, repliserte Julia at da var nok noe, ikke noe giftemateriale, i hvert fall ikke for pengene selv. Den måneden gikk de hver for seg, men i lomma til Sigbjørn lå telefonnummeret til Julia. Julia har vel skjønt på dette stadiet at Sigbjørn er interessert. Hun ventet på telefon, men mente også at ballen lå på hans banehalde. Men han ringte jo aldri, sånn. Sigbjørn hadde eksamen, og det å ringe til Julia, det var liksom gulroten hans. Og han var ferdig med det. Men Julia hadde ventet lenge nok etter en uke, så hun sendte Sigbjørn en tekstmelding og hadde komponert i kommitté med Sandra og Agnete. De møttes en halvtime senere, for å ta en kaffe.
Det gikk så det sko, så nå begynner de å date i noen uker med tiltagende fløting. Så, etter en kveld etter en konsert, blir Julia med Sigbjørn hjem for å se The Big Lebowski. Som for øvrig er en utmerket kompatibilitetstest. Hun gikk ikke hjem til seg selv den kvelden. Fra nå av brukte de to det de hadde av fritid på hverandre. I den grad at det ble dårlig stemning i venninnegjengen, som var vant til å ha en helt annen tilgang på Julia. Men høstplanene var usikre på begge to. Julia skulle gjerne flytte til Danmark, og Sigbjørn vurderte Oslo. Så det handlet om å ta vare på det fine de hadde, mens de enda var i samme by. Noe som gjorde samværet enda mer intenst. De reiste til New York sammen, levde i nuet og i forelskelsesboblen. Da de kom hjem igjen, fikk de vite at begge hadde kommet inn på universitetet i Bergen. Så da flyttet de dertil. Nå flyttet de også sammen, og bodd sammen har de gjort siden. De følgende årene har de brukt til å vokse inn i hverandre, og bygge forholdet og hverdagen sammen. De har funnet ut av hvor godt de fungerer sammen, hvor bra de har det. Ideen om ekteskap dukket opp fra tid til annen, men det var ingen som hadde det travelt. Sigbjørn hadde gått og tenkt på hva som ville være en passende anledning til å fri i et års tid. Og når Julia kom hjem etter en måned i Mellom-Amerika, hadde han planen klar. Julia hadde kjøpt to billetter til Bright Eyes-konsert i Oslo. Det skulle være friere. Så de reiste til Oslo, tok inn på et halvgreit hotell. Det Julia ikke visste, var at Sigbjørn hadde leid en suite på et annet hotell til siste natta. Hva sier du, sier han til Julia? Skal vi ta opp kosen noen her? De tok inn på suiten, og ble litt satt ut begge to av pynten, rosebladene på sengen. Og alt det andre som fulgte med den romantiske pakken som Sigbjørn hadde bestilt. Han trodde at nå ville planen hans bli avslørt, men Julia tok ikke hint på det. Litt senere, mens disse to ligger i badekar og drikker champagne, og Bright Eyes spiller First Day of My Life fra iPod'en, spør Siggen om Julia vil gifte seg med ham. Ja, jeg kommer uten betenkningstid. Har de en pil? En stor avgjørelse dere har tatt, som gjør at vi er samlet her og nå. Men det høres ut som en heldig gang. Utfordringene som venter er allikevel store. Et gammelt ord sier at de to ble ett. Men sånn er det jo ikke. Selv i tosomheten som dere to er så flinke til å sette pris på, forblir dere to individer med hver sine unike særheter og personlige veivalg. Tolerer de sidene av den andre som er særegne, og vis respekt for hverandre sin rett til å være seg selv. Ekteskapet gir heller ingen eiendomsrett, så dere må fortsette å la hverandre gjøre frie og uavhengige valg. På den måten har dere begge en sjanse til å forbli den personen som den andre forelsker. Vi lever sammen, men hver av dere har fortsatt ansvar for dere selv og deres eget liv. Dette står ikke i kontrast til samarbeid, omsorg og lojalitet. Noe som står høyt i kurs hos begge dere. Tvert imot er respekten for hverandres frihet et av de sterkeste fundamentene å bygge et fellesskap på. Et fellesskap å finne trygghet i og dele gleder i. Et fellesskap som kan stå imot prøvelser og løse utfordringer. Grunnverdiene om åpenhet og ærlighet, og det at uenighet alltid har en middelvei, er solide byggeblokker for en god framtid. Men de eneste som kan sørge for at dere to får et godt ekteskap, er dere selv gjennom egen innsats. Gode følelser, verdier og holdninger kommer ikke gratis til noe. Det å handle godt og riktig krever alltid at man bestreber seg på å gjøre sitt aller beste.
bygge opp under sånne følelser og holdninger innenfor ekteskapet er kanskje spesielt viktig. Fordi dette her vil utgjøre den grunnmuren du kan trenge de gangene du blåser opp og livet går imot. Og når dere nå velger en humanistisk vigsel, er det fordi at de vet at dere har reflektert over verdiene som er fundamentet i denne seremonien. Og at kjærlighet, toleranse og gjensidig respekt er fundamentet i dere to sitt samliv og straks etterskap. Med disse tingene som grunnsteiner har dere nådd konklusjonen. Vi vil dele livet med hverandre, uansett. Dette er dagen når dere samler deres nærmeste omkring dere, og kunngjør for de og all verden. Vi to, kjærestene, samboerne, vi mener alvor. Vi vil hverandre. Kjære Julie og Sigurd, Human-Etisk Forbund vil gjerne få ønske dere mange gode og lykkelige år sammen i det ekteskapet dere nå skal inn. Har du snakket da? Livet leves her og nå, så lever det godt. Det er her og nå vi kan bety noe for hverandre og for den verden som omgir oss. Dette er det grunnlaget humanistisk vigsel bygger på. Derfor spør jeg deg, Sigbjørn Haaland. Vil du leve sammen med Julia Joner i et ekteskap basert på kjærlighet, likeverd og gjensidig respekt? Ja. Derfor spør jeg også deg, Julia Joner. Vil du leve sammen med Sigbjørn Haaland i et ekteskap basert på kjærlighet, likeverd og gjensidig respekt? Som et synlig tegn på at du nå har valgt å leve livet sammen, gir hverandre vingene. Nære og lovt hverandre å leve sammen i hjerteskap. Erklærer jeg dere for rette ekte folk å være.